Køtt, men han har denne ødelagt. Hallo sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Oi, den var veldig stygg. Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video. Den var også stygg, ja. Nå skal jeg fortelle... Ja, det var ikke akkurat det jeg skulle si. I dag så skal jeg... I dag så sitter jeg her, og uten sminke, orker ikke å fikse meg, men ja. Og jeg skal fortelle dere noen ting om meg som er sykt typisk meg å gjøre. Eller sykt typisk meg. Jeg har skrevet det opp på mobiltelefonen min, fordi det vil. Og ja. I dag er det sykt varmt, men nå begynner det å bli ganske kaldt, fordi nå er klokka 5:30. Men ja, jeg beklager for at jeg ser så mye inn i viewfinderen. Jeg må fikse meg, liksom. Så jeg har liksom spurt vennene mine også om det her, og liksom om du kunne hjelpe meg å finne noen typiske meg-ting som jeg kunne ha med i denne videoen. Ok, første ting som er sykt typisk meg er generelt katter. Og jeg snapper med katten min til vennene mine veldig ofte. Så stakkars dere som ligger på topplista min på Snap da, dere får kanskje en del kattevideoer av meg. Jeg er veldig glad i å snappe til folk. Ja, ok, en annen ting er at jeg snakker med babystemme på en måte. Sånn der, ja, ok, takk skal du ha. Liksom, når jeg blir flau eller genert. Og det er sykt irriterende, fordi ja, jeg kan ikke forestille meg hvor irriterende det er for andre når jeg begynner med den der, ja, he, ja. Eller tusen takk og sånn. Liksom ser ut som en baby og snakker som en baby. Men det er sånn jeg er. I was made this way. Jeg prøver egentlig bare å vise tatueringen min. En annen ting som er sykt typisk meg er at jeg tar meg sykt mye i håret. Og det er egentlig fordi, jeg vet ikke, jeg hater å ha det i håret. I ansiktet mine. Men samtidig så liker jeg å ha det ned. Og da blir det sånn der hele tiden. Og det er sykt irriterende, jeg vet. Jeg kan liksom ikke gjøre så mye med det da. En annen ting er at jeg snakker veldig mange dialekter og svensk. Og generelt, jeg prøver meg på veldig mange andre språk og dialekter. Da kan det være sykt irriterende, men det bryr jeg meg ikke noe om. Fordi dere som ikke liker det, kan klikke dere ut. Men jeg elsker å tale svenska. Selv om jeg vet jo ikke jeg har på det. Men jeg forsøker i alle fall. Så liker jeg bare å plutselig bytte dialekt. Og her er det gøy, liksom. Skal du komme her, du da? Det er meg at jeg bare bytter dialekt. Og jeg kan faktisk ikke noe for det. Så om ikke du liker det, så ha deg vekk. Neida. Sykt typisk meg er å kjøpe enten Adidas eller Fila klær. Ikke noe å si. Altså, jeg er ikke så fan av Fila-merket i det hele tatt. Men de har fine klær. Og det er det som gjør meg litt sånn. Men Adidas, og ser jeg en Adidas-genser som er ny som jeg ikke har hatt på meg før, så blir jeg sånn, og så må jeg bare ha den. Så det er egentlig bare sånn der. Jeg klør meg også veldig mye i nesa. Jeg liksom sitter litt sånn her, og... Det er også kjempeirriterende, og så klør jeg meg ørene en del. Det er også kjempeirriterende. For jeg kan liksom ikke noe for det. Men det bare er sånn. Og jeg er bare støtt. Unnskyld. En ting som har blitt veldig meg nå i det siste er å drøye tiden. Og det er fordi jeg er så sykt sliten om dagen. At jeg bare drøyer og drøyer og drøyer det jeg skal gjøre. Det er en kjempeuvane. Og det ødelegger sykt mye for meg. Som er sykt teit. Og det blir veldig irriterende for folk som skal snakke med meg og sånn. Og det blir kjempeirriterende for min egen del. Så jeg bare drittler meg selv nå. Så... Yeah. Ok, det jeg alltid kjøper i kantina, og det er så typisk meg. Jeg kjøper alltid iskaffe og flettebrød i kantina. Jeg vet ikke hvorfor, men det har bare tatt en plass i hjertet mitt, og jeg kan faktisk ikke gjøre noe med det, men det er bare sykt godt. Og det lukter så sykt gris på rommet mitt nå. En annen ting som dere kommer til å merke, eller har kanskje allerede merket, er meg, og det er nesespray og Carmex. Det er ikke sykt meg, jeg elsker nesespray. Den følelsen av å ta nesespray når du er helt tett, den er liksom... Og jeg vet man kan bli avhengig om... Jeg vet man blir avhengig, så ikke si konsekvensen av å bruke nesespray en gang, for de har jeg pugget i hodet. Men, ja... Carmex er verdens beste mat. Og ja, jeg vet også konsekvensen med Carmex og ekstra mye sikkert. Ok, jeg bruker alltid høye sukker som regel, eller ikke på sommeren, men når det er høst. Fordi jeg har en del sånne her. Sykt lange med mønster på fra, ja, jeg vet ikke, jeg tror det er Stance eller hva det heter. Sokkene som jeg elsker, og så bruker jeg ullsokker på vinteren, fordi jeg vil ikke bli syk. Så jeg driter i hvordan det ser ut. Når jeg snakker med folk, så blir jeg ekstremt irritert når folk aldri holder kjeft. Og da mener jeg aldri. Og hvis jeg starter med å si noe, så begynner jeg blir syk. At jeg må sitte og rekke opp hånda, fordi jeg orker ikke å diskutere. Og jeg har sikkert snakket mye på noen jeg også, men det er så...
Det er liksom de i vennegjengen som aldri holder kjeft, ass. Man må liksom blikkdrepe dem for at de skal skjønne. Men ja, det kan jeg ikke gjøre noe med, men jeg rekker hvertfall opp handa, fordi jeg orker ikke å sitte og prate i munnen på hverandre. Og en annen ting som også er meg, er det å være sykt, sykt, syk hele tiden. Hver måned, og jeg vet ikke hva som feiler meg, og når jeg endelig har fått motivasjon, eller liksom blitt frisk nok til å trene igjen, så blir jeg syk. Når jeg endelig har blitt frisk nok til å liksom... Hva er det jeg skulle si egentlig? Hva er det jeg egentlig skulle bli frisk nok til nå? Det var en annen ting. Da blir jeg syk da. Det er ikke lett å være meg. Det var hvertfall noen ting som dere kanskje ikke visste om meg, eller som regel dere visste, men... Ja, ok, jeg sitter fast med videoer der. Det var ikke så mye annet jeg greide å lage i dag. Men jeg prøvde å lage ski, men det gikk jo også... Så jeg vet ikke helt jeg. Hvertfall, tusen takk for at dere så på denne videoen, og så håper jeg dere likte den, og så snakkes vi i min neste video. Ha det! Det lukter så grismøkk her.